så er reiseregning. Du får en one-click reiseregning. Reiseregning kan oppdateres kontinuerlig på web. Når ansatte er ferdig med reisen, sender du inn med tastetrykk. Og så kan du selvfølgelig justere deler av beløpet hvis noen skal betale noe og noen det andre. Kvitteringer, helt unødvendig. Vi som Mastercard holder orden på det, da har du hva du har brukt pengene til, og tidspunkt. Du har ikke alle detaljer. Hvis jeg tar taxi fra hjemmefra til flyplassen, så kan de to tingene stå på taxikvitteringen, men det står ikke på den Visa Mastercard, for det er opplysningen Visa Mastercard ikke har. Men det må jo egentlig være nok å si taxi på det tidspunktet i morgenen, det må være til flyplassen. Det er ikke den taxien hjem fra byen kveld i forveien. Effektivt, ingen utfylling, får utbetalt beløpet umiddelbart, automatisk kontering i systemet, automatisk kontroll. Hvis jeg har vært på seminar i Oslo, så kan systemet si de som har vært på seminar i Oslo, så tror jeg fra Molde, de har cirka brukt 6000 kroner i snitt. Hvis den her ligger innenfor 6000 kroner i snitt, så er det helt i orden. Ligger den på 60000, så kan de hive den ut for kontroll. Så du kan automatisk utplukking for etterkontroll. Store gevinster. Vi kan ha automatisk oppsatt reiseregning, eller nesten automatisk oppsatt reiseregning, automatisk kontroll, automatisk etterarbeid. Dramatiske besparelser. Høyere kvalitet, dramatiske besparelser. Ingen administrasjon i forbindelse med det her. Ansatte gjør jobben selv. Men du må basere det på at verden har endret seg siden 1950. Du må lage et system som er basert på sånn som det ser ut i dag. Ikke rocket science. Nicely bruker den type systemer. Visa Mastercard og andre tilbyr API-løsninger. Men staten mangler kompetanse og vilje til å finne nye løsninger. De er altså trege. De har ikke forstått hva de skal få ut av IT. Og det er derfor at nesten alle statsprosjekter feiler. Derfor de har problemer i NAV. De mangler de folkene med innsikt og som kan ta avgjørelser. Hvis jeg skal lage et system, jeg skulle være prosjektleder for et sånt NAV-prosjekt eller et reiseregningsprosjekt, så vil jeg ha med ministeren i prosjektet. Hvorfor det? Jo, for ministeren må være enig med meg at vi fjerner kostpengene. Så du må ha politisk ledelse med. Jeg satt i et telefonmøte i dag, og det var rørleggerne kjøper masse type utstyr. Det gjør de i dag direkte hos grossistene. Grossisten legger på 27% for egen del. Det er veldig mye. I byggebransjen er det vanligvis med 10-12%. Det man ønsker å få standardisert varenummerregister. Hvorfor det? Jo, for da kan du handle hos alle grossistene. Et nummer identifiserer samme vare hos de forskjellige Brødrene Dal, eller Alcell, eller Heinrich, eller hva de heter disse selskapene. Men det er klart at disse grossistene er veldig komfortable med de 27%, og de vet jo at når vi får standard varenummer, og de gir et tilbud til deg på en sånn vannkran til 1200 kroner, og du kan få samme skiten for 800 kroner på et annet sted, så kjøper du for det andre stedet. Så da blir det større priskonkurranse. Men når du skal lage et sånt system, så er ikke det et teknisk problem å få standardiserte varenummer. Det finnes, så EU har definert det. Det er et politisk problem å få disse aktørene i bransjen til å akseptere det. Det er det som er problemet. Akkurat som det å lage reiseregningssystem for staten er en politisk sak også. Det er selvfølgelig en teknisk sak, men en politisk sak. Du kan ikke ta alt for gitt, kostpenger og hele reiseregulativet, og så lage system. Du må si, hvordan bør det her se ut i dag, i 2014, med de mulighetene vi har? Du kan ikke ta den strukturen fra 50-tallet og si, nå skal vi lage et effektivt system inn i den strukturen. Du må endre strukturen, og altså blir det en politisk sak. Sånn er det med NAV, og sånn er det med reiseregning, og sånn er det med alt annet. Dette var det. Jeg har skissert litt nærmere på nettet, tror jeg, her, hvordan vi skal egentlig lage et sånt alternativt system. Da har vi en halvtime. Disse kapitlene her, ikke pensum i vårt kurs. Det er ikke før vi kommer dit. Ok, basis, internett og kanskje vi skal ha en dobbelt til det til det. Ting blir aldri perfekt. Del 5 i boken, stort sett grei lesning.
Jeg dekker bare utvalgte emner i forelesningen. Send e-post. Vi skal snakke litt om HTML, HTTP og XML. Hva er HTML? Jo, det er et språk for å beskrive layout av en webside. Hensikten er å beskrive oppsette layout. HTTP, protokoll for å oversende websider. HTTPS, en sikker protokoll for å oversende websider. XML, det er språk for å lage standard for dokument- og dataoverføring. Dersom du skal overføre ordredata til en leverandør automatisk, så vil du kanskje velge XML. Når vi kommuniserer med internettbanken vår, så bygger de opp HTML-sider for å vise kontoutskriften, forskjellige skjemaer vi skal fylle ut. Så de kommuniserer med oss med HTML, sendes via HTTP, og så kommuniserer de selvfølgelig inn i sitt eget system med Visual Basic eller Java eller et eller annet. Berners-Lee, han som laget definerte internettet, var at det skulle være enkelt. Det skulle være linker. Alle skulle kunne utvikle websider. Det skulle være universelt og distribuert. Og det fikk han til. Som jeg sier her, sannsynligvis fordi han jobbet alene. Hadde det vært en komité, så hadde det vært mye større og mye vanskeligere. Ok, HTML er tag-språk. Hva betyr tag-språk? Jo, du har en tag her som sier hva dette er. Dette er titel. Og slash tag, det sier her avsluttes titel. Så han definerte HTML. Altså tag-språk var brukt før, og det var noe som heter SGML, som var også et tag-språk for å beskrive dokumenter, men det var mye mer komplisert. Hans innsats var å lage noe enkelt. Layout, enkelt, fleksibelt, kan brukes nesten som blankt ark. Layout er altså linkmuligheten sentral. Da har du noe som heter href, som gir en link. Det betyr klikker du på UIB, så vil det bli utført en get-kommando til den siden der. Og siden vil bli hentet og kommer tilbake til browseren. Enkelt. Det er språk i store styrke, kan programmeres av mennesker eller dataprogrammer. De fleste HTML-sider lages av dataprogram. Som sagt, når jeg er inn i internettbanken, så lager de en HTML-side, og så sender de til meg, og da ser jeg kontoskrift. ViewSource var en viktig kommando i starten. Du kunne begynne å titte på kilden til nettsider. Der ser du SAS sine sider, hva slags skript de har på siden og sånne ting. Feil blir ignorert av HTML. Her har jeg feil skrift derfra til dit, og så har jeg avsluttet feil skrift enda en gang. Det er jo egentlig en feil. Men hva gjør HTML med den? Ignorerer. Hva hvis HTML finner en sånn tag, som de ikke, la oss si de ikke vet hva H3 er for noe, da ignorerer de. Men de vet at dette, de fleste browser vil vite, at dette her er en overskrifttype, størrelse 3. En er størst, så 2, så 3. Men HTML gir blaffen i feil. XML beskriver struktur. Her for eksempel har vi en ordre, starter der, stopper der. Ordrenummer starter her, stopper der. Fra navn på en bedrift til navn på en bedrift, dato, ordrelinje, produkt, sånn og sånne, number ordered, og så videre. Kan vi ha mange nedover her, av den typen, så jeg forsøkte å skissere her. Her har vi formalisert dataoverføring. Men XML er bare verktøyet, vi må selv utvikle standard for tagging. Så vi og leverandørene våre må bli enige om hva slags format vi skal bruke. Skal det hete ordre, eller skal det hete order? Sant? Skal det hete ordrenummer, eller order number? Alle sånne ting må vi bli enige om. Og XML er ganske stort og ganske tungt å bruke. Heldigvis er det alternativer. Protokoller bruker vi for kommunikasjon. Ideen er at vi skal sende data mellom maskiner. Vi kan hente data, programvare og oppdateringer på nett.
Så jeg har tatt hele hensikten med internett er hvis jeg kobler sammen maskiner, da må vi ha kommunikasjonssystem, og protokoller er en vesentlig del av det. Kommunikasjonsprotokoll er rutiner for å administrere og kontrollere oversending av data. Vi må kontrollere at avsenderen er den han sier han er. På internett i dag er det ikke 100% kontroll på det. Vi må kontrollere at bare mottakeren får data, at data er mottatt, at data kommer frem akkurat slik de blir sendt, og kommer frem i en rimelig tid. Når vi bruker mobiltelefonen for å logge oss på nettbanken, så er hensikten å få en noe sikrere protokoll enn det vi har om vi bruker PC-en alene. Ideen er, når de sender deg dette ordet her, sånn skrøpelig bro eller pen dame, så skal det ordet fortelle deg at du nå snakker med bank-ID-systemet, altså mobilbanksystemet. Og når du gir din kode, så forteller du deg at jeg er den jeg sier jeg. Ikke 100% bra, men det virker stort sett. Telefonsamtale, vi sier hallo når vi tar telefonen. Hvis du tar telefonen uten å si noe, så bryter du en uskreven protokoll, og da blir det forvirring i andre enden. Radiosamtale, hvis vi har enveisamband, som vi nesten ikke har i dag, men da sier du over, over og ut, og det forteller at nå skal du snakke, nå er jeg ferdig å snakke, nå er jeg ferdig med samtalen. Så vi legger på en del protokollinformasjon for å kunne ha en ledig samtale. I dag ser alle nettverk pakkeswitchet. Det vi gjør er at vi deler komplekse oppgaver, for eksempel store filer, inn i mange små, enkle oppgaver. Vi deler de inn i pakker på ca. 1852 byte. Fast størrelse. Ulempen er at hvis vi har en svær videofil, så blir det fryktelig mange pakker. Men, som vi har snakket om før, mange er ikke noe problem for moderne datastyr. Det er mye bedre å ha mye av noe enkelt enn lite av noe komplekst. Hvis programmene våre håndterer pakker, så håndterer de også millioner av pakker. No problem. Vi har hastighet som takler det der. Fordel, pakkene kan sendes forskjellig vei. Hvis vi streamer en film som blir sendt fra Oslo, og en linkstasjon underveis faller ut, det ligger så mye snø på antennen at den knekker sammen, da vil pakkene bli sendt en annen vei, og hvis vi er heldige så oppdager ikke vi glipp i filmen i det hele tatt. Så mister vi en pakke, eller en feil i en pakke, trenger vi bare å sende denne på nytt. Hvis du mister en pakke i en telefonsamtale eller en videosamtale, så hives den ut. Ingen vits å sende på nytt igjen. Vi regner med at det er såpass mye redundans at du vil ikke engang merke at det faller ut noen pakker. Men selvfølgelig, hvis det er en del av en datafil, så må du sende pakken på nytt igjen. Vi får veldig enkle protokoller når alle pakkene er like store. Utnytter nettet mye bedre med pakker med linjeswitching. Linjeswitching er at du får en linje fra deg til mottakeren. Sånn var det i gamle dager, telefonsamtaler. Du fikk en linje koblet gjennom det hele. Så det telefonsamtalen koblet deg til din mottaker. Så om du ringte fjernvarg herfra til Honningsvåg, så hadde du en linje, en to-kablet linje hjemmefra deg og helt til Honningsvåg. Så elektronene gikk hele veien på den linjen. Men det får ikke du i dag. I dag multiplexer vi. Så når du kobler deg opp til sentralen, da har du kanskje din egen linje. Men det kan jo hende at ungene sin datatrafikk går på samme linje mens du ringer. Og så når du kommer til sentralen, så går din samtale sammen med tusenvis av andre på høykapasitetslinjer. Så blir det sortert ut hos mottakeren hvilken vei de pakkene skal gå. Så pakkeswitching er god utnyttelse av nett og robust. Faller noe ut, så går pakkene bare andre veier. No problem. Ok, vi bruker en protokoll som heter IP, internettprotokoll. Brukes av maskinen i begge ender en kommunikasjonsvei og alle mellomstasjoner som vi kaller ruter. Med 32 biter så får vi 4 milliarder forskjellige adresser. Det trodde man skulle være veldig mye. Nå viser det seg at det ikke er nok. Derfor så begynner vi å bruke IP versjon 6, som har 128 biter. Da har man tatt så godt i at sannsynligvis kan du koble alt på nett. IP-adressene presenteres i punktnotasjon.
på den måten der, for de skal bli litt mer lesbare mennesker, men det er egentlig altså 32 eller 128 binære tall. Så da har vi domains, det er igjen for å gjøre det litt enklere å lese, og i Norge bruker vi NO til alt, men i USA bruker de COM for kommersielle organisasjoner, EDU for undervisningsinstitusjoner, og for sånne non-profit organisasjoner. Men vi som sagt, i et lite land, vi bruker NO til alt. Det er klart at disse her 32-128 biters adressen er jo ikke enkle å bruke, så derfor bruker vi navnekonvensjon, i Molde nå, UiB nå, og så videre. Og så har vi navneserver som konverterer fra navn til IP-adresser. Så ute på nettet så blir i Molde nå omgjort til en 32 eller 128 biters adresse. Men vi kan bruke i Molde nå. Og disse navneserver som foretar konvertering. Så har vi lagdeling. Og det er det vi gjør ofte i datasystem. Også når dere programmerer i 151, så forsøker dere å skille ut ting i forskjellige lag. Men her har vi i bunn det fysiske laget. Hva er det? Jo, det er telefonlinjer, som kan være lagt ned i 1878, og brukes fortsatt. Det er ethernet-kabler, det er fiberkabler, og det er trådløse nett. Alt fra Bluetooth til VLAN-nett, og radionett og mobilnett. Så det ligger i bunn, masse forskjellige fysiske nett. Oppå der, så ligger en protokoll som kobler seg opp til det fysiske laget. Og den der, ovenfor her, så er den identisk for alle typer nett. Men selvfølgelig, skal du sende på et trådløst nett, eller på en telefonlinje, så er det litt forskjellig protokoll på nederste del her. Poenget er, når du er her oppe, så ser du bare nettverksprotokollet. Og du kan gi blaffen i om den endelige overføringen skjer på trådløst nett eller på kabel. Så har du internettlag over der, som holder orden på internettadresser. Transportlag over det, som kan transportere e-post og dokumenter og hele greien. Og så applikasjonene på topp. Så applikasjonene, når han Tim Berners-Lee skulle lage de første webgreiene, så startet han her. Det eksisterte, TCP/IP. Transportlager eksisterte, internettlager eksisterte, han laget bare toppnivå. Alt annet eksisterte fra før. Så en applikasjon trenger altså bare bry seg med transportlager. Dette her TCP, Transmission Control Protocol, og kanskje enda høyere med andre lag. Resten tar seg de underliggende lagene. Så hvis vi nå før hadde alt på kabel, og så innfører vi trådløst nett, så det er bare her du må gjøre en liten endring, og så litt tillegg på en protokoll. Ingen endringer lenger oppe. Så e-posten vet ikke hvilket nett den blir sendt på. Websidene vet ikke om det går trådløst eller på kabel. Det er ideen med lagdeling. Høynivåprotokoller, mailprotokoll, SMTP, den er enkel, som det står her. Den har mange svakheter. Det er sagt mange ganger at vi må skifte den ut, men den blir ikke skiftet ut. Vi har lagt til viss grad klart å redusere svakhet. Men en svakhet her er at du kan fake avsender. FTP for å overføre filer. IMAP gir deg muligheten til å sende SMPT, bruker ofte IMAP for å sende mailene. MIME gir deg mulighet til å legge med vedlegg. Det var en dramatisk forbedring når du kunne sende med Word-dokument og Excel-dokument med mailer. Plutselig ble verden utrolig enklere. HTTP, det er kommunikasjonsprotokoll for HTML. Og SOAP er kommunikasjonsprotokoll for XML. Og her kan vi hive på
Det er mange som bruker den nå. I et system som vi holder på å lage for varme- og badkjeden, rørleggerkjeden, så skal vi bruke Jeson. Den her er basert på HTML5. Den er så såp ofte litt overkill, tungt. Dette her er veldig enkelt og også veldig fleksibelt. Det er en del av det som heter REST-teknologi, eller REST-arkitektur, som er en måte å tenke på i dag, der du egentlig bruker HTML5 for å kommunisere. Hva er fordelen med det? Fordelen er at du kan kommunisere fra din nettbrett, mobiltelefon, Mac, PC, med en Unix, Linux, Microsoft server, og det går som en drøm. For mellom de enhetene så bruker vi HTML5 som en standard. Akkurat som jeg kan hente frem hvilken som helst webside til denne maskinen her, så kan jeg kommunisere med Jeson med hvilken som helst server for denne maskinen. For vi bruker samme måten, vi bruker disse get-postkommandoene som finnes i HTML5. Veldig smart. Vi skal si litt mer om det senere. Om vi skal sende en e-post, vil e-postprogrammet bruke mailprotokoll. SMPT bruker IMAP. IMAP bruker TCP/IP som transportprotokoll. TCP/IP bruker nettverksprotokoller for å få sendt pakkene. Nettverksprotokoll bruker fysiske innretninger for å sende signal. Så vi har en klar lagdeling. TCP/IP vet egentlig ingenting om radionett eller telefonledninger eller ethernetkabler. Det er det nettverksprotokollet står seg av. Meget, meget smart. Forenklet dramatisk og gjør alt mye mer fleksibelt. Svakheten med dagens e-postprotokoller er at det er lett å endre på innhold. Det er lett å endre på avsenderadresser, utnyttet av de som sender spam og virus. Vi trenger sikre protokoller. Noen organisasjoner sier vi tar ikke imot e-post for å unngå spam. Det er ingen god idé, for det er tross alt en kommunikasjonskanal som mange bruker. Og så kommer nå posten og andre organisasjoner tilbyr sikrere e-post. Digipost er egentlig veldig enkel. Det er en postkasse, og du må logge inn gjerne med bank-ID-en din eller mobil-ID for å få tilgang til e-posten din. E-posten sendes kryptert, og så lages en hemmelig postkasse. Ideen er at dokumenter fra det offentlige kan gå der. Det har egentlig ikke vært noe suksess i Norge. Hvorfor det? Jo, for det første sånn at jeg får veldig lite dokumenter fra det offentlige. Om jeg skal logge inn i Digipost, kan jeg like godt logge inn i Altinn for å få se selvangivelsen der. Og hvis jeg skal ha kontakt med forsikringsselskapet mitt, kan jeg like godt logge inn hos forsikringsselskapet. Det ville være veldig flott å få en sånn min side der alt lå, men foreløpig ligger ikke alt der, det er bare noen tjenester. Og egentlig, hvis jeg skulle være med på å lage en sånn tjeneste, så vil jeg si, hør nå her, logg inn i banken din. Og når du kommer inn i banken, så ligger det en meny borte til høyre, så sier Digipost eller hva som helst. Da har du, altså du, mens du er inne i banken og betaler regninger, så kan du gå bort og se om du har fått noe e-post fra skattemyndigheten eller noe annet. Jeg vil koble det til banken. For der er du likevel. Men, det er ikke noe viktig, for jeg tror de løser egentlig nobody's problem. Ja, vi tar den, og så gir vi oss. Webprotokoller. Når vi klikker på en link, så utfører browseren en get-kommando med URL fra linken som adresse. Hvis jeg klikker på linken for HiModel nå, så får vi utført en get til HiModel nå index.html. Så den webserveren vil hente frem den filen her, returnerer tilbake til oss, browseren vil vise. Så navneserveren finner adressen, sender forespørsel dit til den IP-adressen som det navnet tilsvarer. Mailserveren henter fram og returnerer websiden. Browseren viser den her. Overføringsprotokoll HTTP eller HTTPS. Det er litt vanskelig å se, for ting går så fort. Si jeg søker på hvis vi følger med der oppe nå. Ser du det?
Q er lik Kai pluss Olsen. Det er en get-kommando, og de hiver på parametrene. Her. Så her har vi en måte å kommunisere mellom to server på. Denne maskinen her kommuniserer til den Google-serveren med å gi parametre. Og det er dette JSON bruker. Du hiver inn parametre her, sender en forespørsel, får tilbake data som du så bruker. Hvis jeg går ned hit og trykker neste, klarer vi å komme opp nok. Se her, start lik tid. Hvorfor viser han start lik tid? Jo, for han har glemt det forrige kallet vårt. Dette er komplette søket. Nettet har ingen hukommelse. Jeg kan fikse den da. Da er vi... Nei, han kommer ikke til 100. Side 11, ja. Det er 10 per side. 100. Så hvert søk er i komplette informasjoner om søket. Hvis vi går tilbake til startlik 10. Malermesterforretning, side 2. Startlik 1 skal vi selvfølgelig. Eller, han hadde vel ingen start når det var den første. Jeg kjenner ikke malermester inn i min liste her. Hvis vi søker på full string, da slipper vi å ha malermesteren. Skal vi se hva han gjør det. Her ser du Kai pluss A pluss Olsen i klammer. Søker på hele stringen. Da får vi bare 64 000, men tilgjengjene er alle relevante da. Yes, så sånn fungerer GET-kommunikasjon. Du har en protokoll, du har en nettside, og så kanskje noen fin navn, og så hiver du inn masse parametre som vi har her. De parametrene beskriver akkurat dette, i vårt tilfelle søk. Den JSON bruker denne måten å kommunisere på. Veldig smart. Genialt, for da er du maskinuavhengig, plattformuavhengig. HTML5 er en standard som virker på alle maskiner, alle operativsystem. Yes, vi så at Google brukte HTTPS, da er det kryptert, da er det kodet, ingen kan se på hva du sender. HTTP, Hypertext Transfer Protocol, det er den definerte Tim Berners-Lee, den bygges opp på TCP-IP, så han var jo helt avhengig av at det eksisterte, men når han holdt på med det her på 90-tallet, så var den definert, og IP var definert, og oppdaget han hadde jo alt han trengte. Men han måtte lage GET-kommandoen, be om å få en aktuelle webside, siden identifisert med en URL, identifisere serveradresse til siden, og gjerne med parametre i tillegg. I VB, hvis vi er basic, så har du moduler som kan hente websider for oss. Så du kan bruke det til å kommunisere. Her er et webside, enkeltside. Starter med HTML, avslutter med HTML. Har et head som starter der, avslutter der. Vi har en titel, starter der, avslutter der. Både i selve kroppen på HTML-siden. Starter her. Slutter her. Vi har en overskrift H1, starter her, slutter der, example page, store bokstaver, avsnitt, dette er en veldig enkel webside. Ser sånn ut. Ikke noe problem. Dette, som vi ser, så lager jeg kurssidene rett i HTML. Jeg kunne brukt et verktøy, du kunne brukt Word, Word lager websider, men det er like greit å skrive rett inn. Det er så enkelt. Ja, da tror vi oss, vi tar det her neste gang. Og det blir i neste uke.
Ja.